Hva handler seminaret om? Det er et seminar som gjelder ekteskap, familie og barn i en kjønnsnøytral tid. Det er det som er tematikken. Er dette et sånt veldig følsomt tema? Ja, det er følsomt, det er klart det. Det er veldig stor debatt om det, og det er veldig ulike synspunkter på det, men vi som står bak ønsker jo da å få fram hva Bibelen lærer oss. Hvem er det som forventer dere skal komme? Vi har en åpen innbydelse. Vi har hatt disse seminarene nå helt fra år 2000, og vi har ulike temaer, og det er klart de ulike temaene appellerer vel litt til ulike grupper, men både kristenfolk i sin alminnelighet, men spesielt da folk som har lederansvar og oppgaver kanskje i menigheter og ellers i organisasjonsliv. Og så er det vel noen som skal si noe og mene noe om dette her? Absolutt. Vi har dyktige foredragsholdere. Vi har Øyvind Benestad, som vel er en av landets mest både dyktige og kjente på dette området. Og så har vi Maria Fongen, som skal være med oss. Og vi har også ulike personer fra organisasjoner som arbeider sjelesørgerisk med denne tematikken. Bo Johannes Hermansen forteller at arrangør for seminaret er Forum for tro og samtid, som består av flere organisasjoner og kirkesamfunn med luthersk bakgrunn. Ser vi på programmet er de fleste foredragsholderne menn, men Hermansen gjør et poeng av at de også har med Maria Fongen, som er kvinne og har en katolsk bakgrunn. Seminaret er åpent for alle. Og hvor skal dette være da? Det er på Fjellhaug Utdanningssenter i Oslo, hvor vi har hatt de aller fleste av disse seminarene. Og tidspunktet? Det er fredag 7. februar, og det er påmelding til det undertegnede. Hvor mange håper du skal komme? Ja, vi har ligget på, det har vært litt forskjellige oppmøte, men vi håper jo i hvert fall på rundt 100 mennesker, og gjerne flere også, men det er klart det er en voldsom stor mengde med arrangementer, med seminarer og kurser, og folk bruker jo mer og mer nettet og skaffer seg kunnskap på den måten, men det er klart du får ikke den dynamikken ved å sitte hjemme og se på et program, så vi håper jo at flest mulig tar veien til Oslo. Så det er noe med det å møtes? Det er klart. Og vi har også denne gangen lagt det til fredag, det er første gangen, for at folk skal kan kombinere dette med besøk, for eksempel i Oslo i helga. Og hva håper du skal komme ut av selve seminaret? Vi håper at folk skal bli både bevisste på tematikk og lære noe om det, og ikke bare lære noe for hodet sitt, men også kunne være til hjelp i sitt daglige liv, der de står som medmennesker, kunne veilede og hjelpe mennesker, og også mennesker som sliter. For det er klart, her er både teologi og det er sjelesorg, det er veldig mange ting sammen. Og vi ønsker også å få fram hvordan vi skal kunne nå fram i kirke og samfunn i media, sånn at vi har en egen sesjon om det under seminariet. Det er ingen hemmelighet at dere er kritiske til den utviklingen som er i ferd med å skje? Nei, det er helt klart. Vi ønsker å holde fast på et klassisk bibelsk syn på ekteskap og samliv. Og der står virkelig debatten i dag, og du har jo mange eksempler med presteforeningen nå som er ute og foreslår en kjønnsnøytral ekteskaps, altså en vigselsordning i kirken, og du har kirkemøtet som skal jo også ha denne saken opp nå i april. Så det er, og det er stadig debatter som vi ser. Ingen kan jo unngå å se at det er debatt om disse tingene.